Hola amigos. Ja, det har blitt fredag. Ikke fredag den 13. Selv om været er veldig dårlig nå. Jeg har akkurat vært på en helsekontroll på helsesenteret bak meg. Etter at jeg på mandag hadde blodtrykk 211 over 123. Det er jo sinnssykt høyt. Men nå ser alt bra ut igjen. De var veldig fornøyde. Legen var veldig fornøyde her inne på helsesenteret. Så jeg skal fortsette med den behandlingen jeg tar, og så blir sikkert alt veldig greit. Ingen ting å klage over. Bortsett fra været, da. Se her. Altså, vi hadde sol og sommer frem til i går ettermiddag. Da begynte det å skye til. Og om en time da kommer det å regne her. Det er i hvert fall meldt regn om cirka en time. Og denne gangen så tror jeg nok dessverre at det kommer. Og det er det første regnet vi har hatt i Merida siden i mai. Med unntak av en ganske liten regnbyge som nesten ikke er til å telle med. Så folk de har virkelig grudd seg til dette. Utestedene de har skrudd ned på flatskjermer og gjort seg klar til regn. Og ja, det er vel grunn til å tro at det kan komme nå, ja. Ja. Livet vil vel fortsette for det. Selv om folk her i byen er temmelig opptatt av dette her uvesenet som skal skje om en time. Og så skal det være i flere timer, og så skal det komme et opphold på kvelden, og så skal det komme enda mer regn rundt midnatt, så skal det regne litt i morgen, og tirsdag skal det være opphold. Men ellers så er det ikke fint vær i vente før på torsdag. Men da skal temperaturene stige igjen. Kan vi stole på værmeldingen så langt frem? Ja, denne her varsel om det regnværet som kommer om en time, det kom de med allerede for en hel uke siden, og der viser jeg å stemme omtrent på minuttet. Men har vi ikke fått det regnet enda da, men bare se på himmelen. Bare se. Nei, men har det jo egentlig bra da, det, tross alt. Det var jo ganske kjekt å få den rapporten fra legen, som synes at alt sto ganske bra til. Se her. Rett bak meg nå er det noe veldig uvanlig å se. En fyr i en telefonboks. Der finnes faktisk en som ikke har mobiltelefon. En spanjol uten mobiltelefon. Ja. Sånn kan det gå. Det er jo finanskrise her i Spania, som jeg har snakket om mange gang. Mye, mye trist. Men at det er noen som ikke har mobiltelefon. Vel, det må jo være en viss forklaring på hvorfor det er så mange telefonbokser som enda ikke er demonterte. De fleste er demonterte, men det er ganske mange igjen enda. Jeg får bare si, ha en riktig god fredag og god helg, så får vi se om det går an å komme seg på karaoke i kveld. Jeg håper jo det, men jeg kan i hvert fall ikke gå ut hvis det regner. Men snakkes, ha det godt. Ja, så må jeg gjerne tenke på å få kjøpt et par langbokser. Jeg har ikke langbokser, så det må jeg visst få fatt i nå. Snakkes, ha det bra, ja.